Fantastiska potensare. Hei og velkommen til dette Vesle Langrenns program hvor vi skal se litt på det som har skjedd siden sist. Kanskje skal vi se litt fremover også. Ken White, det jo tross alt VGTV, det greiene her. Vi skal uansett gjøre alt det her sammen med deg, Hans Christian, sjef for det britiske Langrenns landslaget. Hvordan går det med det laget? Det går egentlig ganske bra. Fem topp, fem plasseringer nå siste, og en sjette plass på teamsprinten i helga, så det vi godt fornøyd med. Det nok til å få fornyet tillit i dette studio, Hans Christian. Takk for det. Jo, det jo helt fantastisk. Det godt å høre. Du var ikke med til Tyskland i helga, hvor det var sprint og lagsprint på programmet, men det var Pål Golberg som havnet på pallen. Litt usikker på hvor mye erfaring han har med å sprette champagne, når vi ser disse dramatiske bildene her. Karin Anoli. Det er liksom å se oss på nyttårsaften, Hans Christian. Ja, det der. Det var tydelig at han, Sindre Bjørntaska fra Bærum, han hadde litt mer tekke på denne her åpningen av flaska enn det gutten fra Gol hadde. Ja. Uff. Nei, hvis du fra Gol, så da kan du reise opp til Hemsedal og øve litt mer på sånne ting, men det er jo noe nå. Det er ikke så ofte han er på pallen lenger. Nei, det er ikke det. Man har hatt noen i Rukka, det er jo det som er spesialarenaen hans. Den har vært på pallen siste to årene, men ellers så er det stort sett han var på pallen, og for det teamsprint. Har jo vært fryktelig uheldig med litt forskjellige ting. Ja, kyssesjuka. Ja, og vannkopp og greier. Litt så det sånne ting, ja. Så vi håper at det kan ordne seg litt for Pål. Og så skal vi skryte litt av Sindre Bjørnstad-Skar, selv om aller beste sprinteren ikke er med, så får vi se han på en VM-sprint. Det tror faktisk jeg. Han er i hvert fall imponert stort nå siste renna, og hoppet av i Tour de Skiene var nummer 4. Henger på olympisk mester Simon Hegstad Kryger på en skate 15 kilometer, så Sindre er en medaljekandidat i VM, så det spørs nok om ikke vår gode venn Erik Bynossum teker ut han i lag med Arel Monsen til sprinten i C-felt. De fleste har jo hatt en pause etter Tour de Ski, det kan vi jo skjønne. Det er det sunt for kroppen å holde på med sånne ting? Definert sunt, det er i hvert fall bra trening, og så er du ganske sliten etter kant, tror jeg. Bra trening er det. Bra trening. Du, selv er beste i verden sliter opp Monsterbakken i Vallefjemme, det vet vi godt, men kanskje best illustrert her av en av verdens aller, aller beste skiløpere, olympisk mester Jessica Diggins, som må grave altså så djupt. Du har gått opp her, du gikk opp her dagen før, tror jeg, Hans Christian. Ja. Hvordan ser det? Det gikk betydelig senere med meg med Jessica Diggins, men det er, altså, det er jo antrens på å gå opp hoppbakken i Holmenkollen, bare for å samle. Ja, det er så bratt. Du får ikke inntrykk av hvor bratt det egentlig er på TV-bildet. Når du ser selv helleren om ute, det heter Kjæring Rock, så skjønner du at det er så bratt. Det er nesten sånn du burde sette skia sidelengs og gå sånn steg gåing opp hjørnet. Altså, det er slitsomt. Vi har jo et klipp der du sekunderer opp den her monsterbakken. Litt usikker på om du vet hvilket lag du egentlig trener. Vi ser deg på det. Ut på sida! Og så går vi fram! Kom igjen nå! Kjære! Kjære! Kom igjen, kom igjen! Det her er jo Simon Hegstad Kryger. Han går ikke for Storbritannia, så vidt jeg vet. Nei, ikke enda i hvert fall. Men han går jo for lynski, så jeg har en liten forkjærlighet for lynløperne. Så var vel briten vår dessverre litt lenger bak i sammendraget. Så du må ha noe å finne på? Ja, da tenkte vi at vi er jo nordmann, så vi prøver å bidra. Vi har jo smøresamarbeid mellom Storbritannia og Norge, så da sekunderer vi litt også i tillegg. Og han kjørte i hvert fall på. Så hvis både Simon Hegstad Kryger og Andrew Musgrave hadde gått side om side der, hadde du på en måte hjulpet begge to? Nei, da hadde nok det blitt ganske mer support til Andrew Musgrave. Ja. Det må jeg ærlig drømme. Det går til det. Vi vil ikke tro at femmilstraseren i Holmenkollen er kanskje den tøffeste i verden, men løypen i Vallefjemme er i alle fall ikke nok enklere. De bildene her gikk jo viralt. Det er ikke ofte vi ser folk stoppe opp sånn sett her, for å ta seg en liten pause, litt som å se oss selv gå på ski, men du vet vel hva som skjedde med Anna Kjerbiateva, Christian? Du, akkurat her så, det her er vel ikke der å klive av rennet, men nå har jeg slitet med det som heter hard hjerte, der plutselig du får ekstremt høy puls, så jeg hadde en dialog med Markus Kramer, som nå er trener for det russiske landslaget, og hun hadde vel noe som 240 puls der å klive av. Nei, så det kan være forståelig at du da tar en liten pust tilbake igjen, og det er jo viktig å kontrollere og få ned pulsen medisinsk. Så
Jeg skal ikke tøys med det der, men det er bratte løyper i Val d'Isère. Hvordan er det? Du har gått der, selv og trasker, du har gått i Holmenkollen blant annet. Ja, altså det er minst like hardt å gå i Val d'Isère. Brattere bakker, kanskje kortere, men de kommer veldig ofte, og veldig korte ned med bakker, så du får ingen pause. Og det ser du hvert år der. Det er jo der Tour de Ski blir på en måte avgjort, fordi at folk ikke klarer å henge på den 15 kilometer. Så det er utrolig tøff løype. Langrenn er jo ingen spøk. Du skal være god både oppover og nedover, men det er dessverre ikke alle som behersker like godt. Det her, altså det går jo galt allerede her, det ser vi jo at det får ikke gått bra, men altså det, du trenger ikke for dårlig samvittighet hvis du leder det her, for det gikk bra med Jules Lapierre. Men det kunne gått virkelig ille når vi ser det her, fryktelig fart, ja, nei, inn i vant der. Det er gudslykke at det går bra med han, altså, ja. Med Jules der, fantastisk skiløper, men han har jo faktisk da prestert å tryne en 4-5 ganger, så det spørs om ikke han kanskje bør øve seg litt på nedoverbakteknikken. Han hadde i hvert fall tre fall til, som jeg vet om, i Tour de Ski. Ja, da er det ikke helt tilfeldig at... Nei, men akkurat den bakken der var det i Oberstdorf utrolig isete og veldig høy fart, så hvis du bommet litt der med kantinga på skien, så fikk du en liten tur bort i veggen der. Ja, du har jo prøvd å gi litt råd til folk som skal stå på nedoverbakke på langere ski, for det ble lagt inn et lite og omdiskutert ekstra element til sprinten i Valmos der under Tore Ski. Det her kulene, eller puklene, hva du vil kalle det, måtte jo løperen over mot slutten av sprintløypa. Det møtte jo litt motbør, blant annet fra sure svensker, men du, Kristian, du synes det var bare stas, og var litt stor i kjeften i retning våre kjernaboer. Er du god på ski, så klarer du fint å stå på beina av disse puklene. Det er ingen problemer i det hele tatt. Fikk du noen tilbakemeldinger fra svenskene på det her? Jeg fikk en del hyggelige meldinger for vår søte bror som ja. Mente det ene og det andre, og blant annet Brita i det hele tatt kan stå på ski, så det får vi bare ta til oss. Det var pottesurt, rett og slett? Ja, det var vel litt helt positivt. Nei, feedbacken vi fikk. Var det fra det svenske folk, eller var det fra skiforbundet? Eller? Nei, det var nok mer fra engasjerte svenske supportere, ja. Som irriterte seg over at noen nordmann var ute og gjorde noe av deg. Og nå for det britiske landslaget, ikke minst. Ja, ikke sant? Verre blir ikke det da. Nei. Er det farlig med nye ting i langrennsporten? Nei, jeg synes ikke det, så lenge du, det fører til et ekstra element som gir at det blir litt ekstra spenning, og det er fair, ikke minst, og litt tilfeldig, og det her jeg tror jeg bare er et kult element, skal jeg være helt ærlig. Fortell hva jeg skal gjøre konkret, deg som står i en lang nedoverbakke på langrenns ski. Stol på deg selv. Nei, ja, helt riktig. Ikke tryn. Bare ha skia stående rett frem her, så går det stort sett bra. Godt å høre. Du, det er med seg VM i C-felt, og under mesterskapet kan du følge VGTVs eget kjendis-VM. Variert ferdighetsnivå, akkurat som gikk ski-VM, og her får du en liten smakebit på det. Jeg er veldig gira på å få det her til en gang. Jeg pleier ikke å vinne. Jeg kommer sånn på andre, tredje, fjerde plass rundt her. Nå skal jeg prøve å ta steget helt opp da. Jeg har jo tenkt på dette her siden jeg fikk beskjed om det. Fordi at det finnes jo ikke noe god på ski. Så jeg må bare bryte gjennom alle baner med charm og humør og utseende. Armin, nå skal vi gønne på. Team Hulk skal selvfølgelig gå for seier. Vi nøyer oss ikke med noe annet enn det. Om det må til et brekt sånn, bein eller lårhals, det spiller ingen rolle.
det blir dramatisk det her. Du var jo oppe som coach for Team Great Britain, eller i hvert fall Team Great Britain sin Six overtrekksdrakter. Hva synes du? Det her blir spennende. Ja. Jeg kan faktisk ikke vente til sendingene kommer på tennis-VM. Det kan love høy dramaturgi og noen utrolige dueller. Ja. Vi skal holde oss i kjendisverden, for Johannes Høstflot Klæbo, han kjemper ikke bare om førsteplasser på ski. I likhet med bloggere som Sofie Elise, Karoline Berg Eriksen og Vegard Harm, kan han denne veka vinne pris på Vixen Influencers Awards. Det var litt vanskelig med engelsk. Johannes, han har prøvd å la det her på seriestillighet, men på VGTV der slipper ingen unna. Nei, det vet ikke om jeg har noe håp. Jeg har ikke akkurat annonsert at folk skal gå inn og stemme på meg, men det hadde vært artig at jeg skulle vunne en sånn der pris, men det klart, Vixen Awards er vel ikke helt min pris å vinne, tror jeg. Jeg har jo frihelg selv neste helg, så jeg har jo satt av hele helgen til å se på Blog Awards, eller hva du kalte det. Kanskje morfar skulle vært sendt hit. Han kunne ha hatt seg, han burde ha hatt seg egen. Sånn, hva er det han har bondet med av de bloggerne? Det er et godt spørsmål, faktisk. Det må jeg tenke litt på. Harm og Kåre. Det er jo kjempe. Harm, tror jeg. Funkegyne, kanskje, hvert fall. Så da kan du gå inn i navnet Blogg Klæbo? Det er jo ikke noen blogg når jeg hjelper meg, nei. Så jeg tror den Vixen Award skal de som hjelper meg her få ta, og så skal vi få konsentrere oss med det vi skal. Det er jo ingenting å kjempe på to fronter, eller? Nei, jeg synes det imponerende at du blir nominert til en slik pris etter her, men jeg jo enig at kanskje jeg skulle sende best for. Men du driver med vlogg selv, er du nominert? Jeg ble ikke invitert til det hele tatt, det sier vel litt om produksjonsnivået på disse vloggerne våre, så det tror jeg Johannes får ta. Helt til slutt så skal vi se litt på hva som skjer kommende helg. Viktigere enn for mange i OTP med tanke på å komme seg til et VM, men det er mye annet god idrett å følge med på også, så vi konsentrerer oss om langrennet. Hans Christian, nesten amerikanske uttak hvis du er fra Norge og har lyst til å gå i ski-VM. Ja, det tror jeg faktisk det er nærmest det. Der er kanskje to stykker som har utpeket seg så langt, Iversen og Klæbo, og bak de to så tror jeg det er ganske åpent. Kanskje Sjurøt og Didrik Tønseth ligger litt foran andre, uten at jeg har noe input på det, men det tror jeg det gjelder å gå fort i OTP, og jeg tror også NM 15 km klassisk også kan bli viktig. Storbritannia, hvordan... Nei, vi kan jo kunne skjøyte, så vi står over i helga, okay. Så vi har frihelg. Ingen britiske løpere til OTP. Nei, det er litt vanskelig med klassisk også, så det er mye styr. Mye styr med festevoks, og det er vanskelig til og med å kjøre nedover bakka, så det har ikke vi øvd på enda, så det må vi jobbe med. Vi sier tusen takk til Hans Christian for at han kunne være med i dag, og ønsker lykke til frem mot ski-VM, og så sier vi takk til du så på, og velkommen tilbake igjen neste gang.